Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Og ikke minst til enda en ny episode i serien min, Victoria Tester. Nå er det faktisk over en hel måned siden jeg hadde en Victoria Tester-episode sist. Og jeg har vært sånn, herregud, jeg savner det, fordi jeg elsker å teste ting. Og jeg vet at dere digger å se på det også. Så her forrige fredag var jeg faktisk i Sverige. Jeg var på Norrby-senteret, og by the way, jeg må bare si tusen hjertelig takk til alle som kom bort. Det var så sjukt mange som var på Norrby og som kjente meg igjen og som ville ta bilder og snakke med meg. Og det var så sykt koselig. Så kanskje jeg skal ha et lite meetup på Norrby, for det var så sykt mange der. Det var dødskoselig. Men i hvert fall, jeg var på Norrby. Det her er en Elkjøp-pose, så ikke bry dere om det. Men oppi her så har jeg massevis av godsaker jeg skal teste i dagens Victoria Tester-episode. Fordi, nå skal dere høre her, kjøp meg litt Caprisonne også, som jeg skal gosse meg med. Men om ikke dere visste det, så elsker jeg Charlie og sjokoladefabrikken-filmen. Altså, Charlie og sjokoladefabrikken er en så ikonisk film for meg. Jeg bare digger den og synes det er så koselig. Og jeg kunne seriøst sett den filmen året rundt, for jeg går aldri lei. Det er så sjukt bra konsept og film og skuespillere, og ikke minst godteriet. Altså, jeg håper ikke jeg er den eneste i verden som har cravet det godteriet som vises i Charlie og sjokoladefabrikken-filmen. Alt det sykt digge som Willy Wonka lager, jeg blir helt sånn. Så når jeg var i Sverige, så fant jeg faktisk litt godteri som kalles for Willy Wonkas godteri, altså Wonka godteri. Det er jo ikke identisk med det i filmen, men altså, Willy Wonka godteri er Willy Wonka godteri, sier bare jeg. Så når jeg da fant det godteri i Sverige, så ble jeg så evig glad og bare tenkte at herregud, det skal jeg søren meg teste i en episode. Så i dagens video skal jeg nemlig teste godteri fra Charlie og sjokoladefabrikken. Uten å avkjøre alt hva jeg har kjøpt med en gang, tenkte jeg å egentlig bare ta opp en etter en og teste litt. Fordi jeg har gledet meg så sjukt mye til det her, og det er sikkert flere av tingene dere selv har smakt før, som dere kanskje ikke visste at var Wonka godteri, men som er det. Det første jeg tenkte jeg kunne starte med, det er denne boksen her. Den heter Runtz Candy Flavor with Other Natural Flavors. Er veldig, veldig usikker på hva det her er, men ser at det er grape, det er altså drue, det er banan, det er jordbær, det er eple, det er masse smaker. Så det her er det første Wonka godteriet vi skal teste i dagens video. Oi, ok, å herregud, hjelpes meg, det var så ikke det jeg forventet meg. Så her har jeg fått ut litt i hånda. Altså, som dere ser, det er litt formet som en banan. Det er formet som en drue. Det er, ja, altså, what? Oh my god, I love this. Så jeg tenker egentlig bare at vi kan starte med denne snasende bananen her, for den så jo litt fancy ut. Lukter egentlig bare pure sugar. Det lukter så falsk smak og lukt og sukker og sjå her, men let's taste. Åh, gud! Det var hardt. Er det meningen at man skal tygge, eller? Altså, jeg kommer til å brekke tennene mine. No joke, liksom. Åh, fy faen. Don't do this at home, kids. Don't do this at home. Vet du hva den identisk smakte som? Flortablett. Ja, dere hørte riktig. Jeg håper ikke jeg er den eneste som da jeg var liten spiste flortablett med smak av banan. Da føler jeg liksom at nå har jeg renset munnen etter man pusset tennene dere når man var små. Så tok man en liten flortablett, og så var det dritig. Det smaker det i kjeften min nå. Ja. Jeg vet ikke om jeg skal gråte eller le. Nei. Så i tillegg til at den bananen basically brakk tennene mine og smakte flortablett, så tenker jeg vi kan gå for den grønne her. Jeg vet ikke om den skal forestille et eple. Ble det vanskelig? Å fy, nei. Hell no. Å herregud. Vet du hva jeg tror det her er? Jeg vet at Willy Wonka, eller Wonka-merket godteriet, har noe som heter Gobstoppers, som er sånne evighetskuler. Men faktisk så tror jeg nesten det her er evighetskuler det også. I filmen så vet jeg i hvert fall at når de kommer til et sånt der basseng, hvor Oompa Loompaene svømmer rundt i sånne baller, så er det sånne store evighetskuler, og jeg tror faktisk det her er dem. Bare at de ikke er fullt så store som i filmen, fordi dem her går ikke an å tygge. Hva faen er det her? Å herregud, det var en helt forferdelig grusom smak inni der.
Altså, rip my life, for å si det sånn. Ikke kjøp det, dere. Det er et dumt kjøp. Det er dumme 50 kroner å waste. Ute og kaster ut av vinduet blir det da. For det her, det var ikke antydning til godt. Om du har giret på litt flortablett, så kjør da. Spis bananen oppi her, men alt det andre, det har en grusom bismak. Det smaker ikke frukt, det smaker kunstig, fabrikert. What? Så, Willy Wonka, I'm disappointed. På en skala fra 1 til 10, så får den her dessverre en toer fra meg. Sorry for å måtte skuffe dere, men that's the truth. That's the hard truth. Videre oppi posen her, så kan vi jo gå for en liten... Oi, oi, oi! What is this, you guys? Det er den her, Laffy Taffy 2 Flavor Mystery Swirl. Dette er også selvfølgelig Willy Wonka. Jeg kan ikke... Jeg husker å sette det her i filmen. Det kan gå til henne, men I don't know. Men det her skal da i hvert fall være en sånn chewy stang med mystery flavor. Så det står ikke på pakka hvilken smak det er. Men blir det litt av mysteriet da. Så, oi, hva? Herregud, sjekk det her da, dere. Se den freshe fargen. Å, den lukter sykt godt. Den er blå, og så er den litt sånn rosa-lilla i fargen. Jeg klarer ikke å definere hva den lukter, men det ser jo helt sykt digg ut, så let's taste. Å, herregud. Altså, nå føler jeg at jeg spiser for real Wonka-godteri. Jeg tør ikke gjette på smak engang, men det må være noe blåbær, altså... Ja, blåbær. Det er litt sånn sursøtt. Det smaker kanskje litt sånn bringebær-blåbær. Helt insane god smak. Altså, den ble jo blå overalt her, dere. Skikkelig, skikkelig myk og god i konsistens. Smakte ikke kunstig smaker i det hele tatt. Den her var bare seriøst sykt digg. Jeg gir den her 9 av 10, fordi den kommer garantert til å bli etig opp på flekken, og jeg kommer også garantert til å kjøpe den igjen. Og jeg håper det neste er like godt. For jeg tenker å kjøre på med en sånn... Nerds heter det. Double dipped sauce tea. Nerds. Nerds er jo veldig, veldig populært. Jeg har sett at flere spiser nerds. Jeg tror kanskje ikke alle vet at det faktisk er Wonka-godteri. But it is, you guys. It is. Det her er Wonka-godteri. Nerds i smak watermelon og apple og cherry lemonade. Hva ser dere inni? Lukter ingenting annet enn papp. Først så kan vi jo teste da cherry lemonaden. Her har vi de kulene, jeg vet ikke hvor godt dere ser dem. Gule og fine, litt sånn oransje fargen. Da kjør da. Det var veldig spesielt. Jeg vil ikke helt beskrive dette som cherry lemonade. Det smaker ikke helt sånn, vil jeg si. Men det var godt, liksom. Det er sånn, det er en sånn digg snack som bare sitter og gomler på, og du går aldri mett, liksom. Men jeg håper den andre er kanskje litt bedre og klarere på smak. Det er jo watermelon apple. Skikkelig rød og fin farge, så ja. Det smaker faktisk hint av oppkast. Å, herregud. Cherry lemonaden, den var liksom, den var god. Smakte ikke veldig cherry lemonade, men den var liksom god. Men den watermelon apple greia her, den smakte faktisk hint av oppkast. Sånn helt ærlig liksom, sånn, jeg lyver ikke når jeg sier det liksom. Den kunstig, ekkel smak, skikkelig nasty bismak. Og det står natural flavors my ass, for å si det sånn. Fordi hell no, ikke god. Så jeg gir den cherry lemonaden, den gir jeg 6 av 10. Mens den watermelon apple greia, den gir jeg faktisk 0 av 10, om det går an. Fordi hvem har lyst til å spise spy? Ikke jeg, så jeg holder meg fint unna den. Det neste jeg tenkte vi kunne teste heter Bottle Caps. Ikke aner som hva det er, men det står The Soda Pop Candy med Root Beer, Cherry, Grape, Cola og Orange. Jeg ser også for meg at de er ganske store, men jeg tar sikkert feil der også, for den her er jo samme pakning som den. Runt. Ok, så det her så jo helt annerledes ut enn hva jeg forventet. Så det her så jo faktisk ut som sånne små piller, basically. Så ut som Love Hearts, kanskje. Så står det Bottle Caps, og så er det da, ser litt ut som en sånn bruskork, holdt jeg på å si. Jeg tror den her er orange, så vi kan jo teste den først. Nei.
Den var ikke noe god. Jeg føler meg så kresen i dag. Jeg er ikke kresen på godteri, altså alt som er søtt, det går ned i grisen liksom. Men det her er ikke godt, liksom. Og neste jeg skal teste er sikkert i hvert fall ikke god. Det er grape, det er sånn druesmak, og jeg hater godteri som er lilla. Jeg vet ikke hvorfor, men det bare smaker så gul som sånn grape-smak. Nei takk. Da... Den standard kunstige smaken, ass. Jeg blir sliten av det her, er dere. Neste er cherry, og jeg er veldig glad i cherry, så jeg håper den her er god. Litt bedre på smak, det skal jeg ærlig innrømme. Men ikke faen om jeg hadde kjøpt denne pakka igjen. Det er den beste hittil, i hvert fall cherry. Neste er jeg litt usikker på om er cola eller root beer, men det finner jeg vel fort ut da. Fy faen! Fy faen dere. Altså sånn, uten å kødde med dere. Den root beeren her. Jeg får nesten tarmen opp i retur her, altså. Den smakte som en sånn nasty hella jelly bean som smakte spy eller munnskyll. Jeg får seriøst helt brekninger. Nå tør jeg faktisk ikke smake mer på det her i frykt for å få den igjen. Så colaen, den får utebli for denne gang. Denne pakka her, den får 1 av 10 av meg. Cherryen, den kan godt få 3 av 10, men pakka i seg selv, 1 av 10. Så langt er ikke det her en suksess. Jeg tviler sterkt på at det her er godteriet som er i filmene, fordi det ser jo sjukt digg ut. Men det her smakte jo hell on earth. Det er sånn... Nei! Vi har da 2 produkter igjen. Og neste er samme som den Mystery Swirlen. Det her er også Laffy Taffy i Sour Apple. Elsker alt eplegodteri. Jeg synes det er så godt, enten det er søtt eller surt eller hva enn det er. Altså eplegodteri. Jeg er svak for det, ass. Shit, så fin i fargen. Altså, de er så knasje i fargen. Det er jo ikke rart det smaker kunstig, men altså. Oi, det lukta godt. Shit, ok, men sykt fresh i fargen. Jeg hadde sett meg sånn hvit, men at den smakte eple. Altså, skjønner dere. Så, let's taste. Jeg smelter. Jeg smelter deg bort her. Altså, Willy Wonka, du har gjort noe riktig med disse Laffy Taffyene her, altså, for dem er Så denne her, jeg er også 9 av 10, den får ikke toppscore den heller, fordi at det er liksom ikke sånn, jeg vil dø for det godteriet, liksom. Men jeg er oppe og nikker, ass. Den er oppe og nikker. Så nå, dere, har vi faktisk bare 1 igjen. Og det er nok noe veldig, veldig mange av dere også har sett tidligere. I hvert fall jeg har alltid cravet så sjukt på å smake det, og alltid vært sånn, please, give it to me. Men aldri funnet eller fått tak i det før nå. Og det er den her. Dette er Nerds Rope. Så det er da Nerds in a Rope. Yes. Og denne er soft and chewy, står det. Og very berry. Very berry. Og det står heller ikke noen smak på den her, gjør det vel? Nei. Jeg kan faktisk se for meg at den her er sykt god. Jeg har skikkelig tro på den her. Så please be good. Det er akkurat som jeg håpet på. I'm gonna cry. Ok, dere. Så sånn her ser Nerds Ropen ut. Rope. Sånn ser det ut, dere. Det ser jo sjukt digg ut, spør du meg. Lukter very berry, for å si det sånn. Score this, you guys. Så nå trenger jeg egentlig bare at vi kan smake. Det er sånn det skal være, dere. Det er sånn det skal være. Den var skikkelig, skikkelig god. Og smakte søtt og godt og surt og berry og alt på en gang. Den var sykt god. Jeg tror også jeg må gi den her 9 av 10, fordi den er jo drit fancy. Du må tygge på den her. Og nei, den her var skikkelig, skikkelig god. Så 9 av 10. Så det her var dagens video. Og jeg ser helt jævlig på noe. Endte opp svart på tunga etter alt det her. Men fy søren, så sykt mye godt og så sykt mye helvetes vondt. Altså, I'm surprised. Det her var sykt delte meninger, dere. Ok, en ting som var sykt rart. Jeg hadde 6 ting, 3 ting smakte helvete og 3 ting smakte dritdigg. Det her var en sykt delt video, men sykt gøy at vi fikk så forskjellige reaksjoner. Og så var mitt høyeste ønske var jo også å få smakt på Willy Wonka-sjokoladen, som er liksom den ikoniske Willy Wonka candy bar. Yes, you know. Om dere er gira, så lager jeg veldig gjerne en del 2 på denne videoen, hvor jeg tester sjokoladebarene. Barene. Og enda mer,
candy. Så ja, jeg håper hvertfall dere likte dagens video, at dere syntes det var gøy at jeg testet Willy Wonka godteri. Det synes hvertfall jeg. Husk også å gi videoen en tommel opp om jeg skal lage en del 2. Kommenter også veldig gjerne dagens video og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes i min neste video. Ha en fantastisk dag alle sammen. Ha det bra!